godt komme opp. Komme opp bakkene, det er alltid en fornøyelse. Det er bare nedover bakken igjen. Jan Martin Bjerring minner Sigmund på at bak skyene er himmelen alltid blå. 63-åringen tar gjerne en prat med de firbente på sine treningsturer hjemme i Vikersund. At jeg prater så mye med hestene, det tror jeg folk rundt meg skal være veldig glad for, så hadde jeg pratet høl i huet på dem i stedet. Men jeg gjør det, jeg prater veldig mye med hestene. Når jeg sitter ute og kjører også, så prater jeg mye med dem. Ja, du er flink gutt, vet du. Ja. Og jeg tror at det er litt beroligende for dem. Og jeg er jo en pratmaker noen ganger, da, så jeg kan jo være veldig slitsom, så jeg håper at hestene liker det bedre enn mange andre jeg er i lag med. Jeg tror at hester er veldig mye som unger. De trenger oppmerksomhet, og de trenger å liksom føle at de kan stole på den som driver av med dem. Motbakker etterfulgt av en lettere reise har Bjerring fått oppleve i egen karriere også. Starten av 2015 var preget av nedturer. Nei, da så det mørkt ut. Jeg hadde jo mistet da en par av de store seiersankerne mine i fjor. Vinningferd, som døde etter at vi kastrerte den. Han ble nummer to i det femårsderby i Drammen, og tjente jo 250 000 der, og tjente over 400 000. Og han måtte avlives, og det var tungt. Så fikk Eikmann, som også var en fin seiersanker hos meg, en skade, og så ble den borte. Så da så det ikke så veldig lyst ut. Når det går imot, og det gjør jo ofte i denne bransjen her sånn innimellom. Og jeg har jo egentlig ventet på at det kommer perioder hvor du liksom får deg svakke og hvor du må regne med å jobbe i mørken periode. Så det har jeg i grunn forberedt meg på. Det kommer motbakker og det kommer nedturer, så da er det om å gjøre å bare fyre på og håpe at ikke nedturene og motbakkene blir så innmari lange. Og Jan Martin har utvilsomt kommet over kneika etter en tøff start på året. Han har allerede satt ny personlig rekord i antall innkjørte kroner på en sesong. Jeg håper at jeg når 2 millioner, og det er har blitt et lite mål for meg da, etter hvert som sesongen har gått. Så alt i alt så er jeg kjempefornøyd med det som har skjedd i år og hvordan hesten har opptrådt. Andova var med i hoppederbyfinalen, og Sigmund ble trea i svensk kriterie. Mosvarten var annen i Lars Laum og Jakob Meier. Tim Janskott fra Nelve Mosvarten, 6 landet med Silje. Og Lille Jim, han har virkelig skutt fart nå, og har tatt mange seire den senere tida, og jeg har noen i Kjømd som ligger i Kjømda, og som jeg tror kommer og kan bli hyggelig premiesanker i alle fall, så det ser ikke så gærent ut, det gjør ikke det. Bjerring har også en plan for tiden da han skal trappe litt ned på løpskjøringen, og forteller at det innen et par år kan bli aktuelt å samarbeide med sambygdingen Dag Sveinungdalen. Nå begynner jo også jeg å komme opp i en alder hvor jeg ikke kan se så innmari langt fremover, da jeg er jo et støkke ut i annen omgang. Så det er klart at, men jeg kommer til å holde på en par tre år til, har jeg liksom tenkt. Etter det så kommer jeg nok til å fortsette med hest, men det er ikke sikkert jeg kommer til å kjøre så mye løp. For den delen av det, den blir verre etter hvert som du blir eldre. Men å trene hest, det kommer jeg nok til å gjøre. Og da håper jeg da, jeg har en sånn framtidsdrøm og en framtidsvisjon da, om at Dag Sveinungdalen, som bor ikke langt unna her sånn, rett opp i bygda, den veien der sånn, det er jo veldig mange gode ungdommer nå som kommer frem. Men Dag Sveinung, han er nok på topp tre blant ungdommen, helt utvilsomt. Så vi drodler jo litt med tanken når vi reiser til Nord-Norge noen ganger om at vi skal begynne i et samarbeid, og jeg håper på sikt at det kan bli noe av. Så det er et sånt framtidsmål for meg, at vi kan drive sammen.